3, 4. Skal jeg hente pistolen? Mitt navn er Einar Berg-Olsen. Jeg har jobbet med tilpasset musikkteknologi i 10-11 år. Denne filmen her er en del av masterprosjektet Mulighetenes musikk. Vi skal følge bandet Flamewheels fra de første øvelsene på øverrommet til James Bond-forestillingen deres er ferdig. Alle 3 musikerne spiller på tilpasset bandinstrumenter. På grunn av fysiske funksjonsnedsettelser så kan ingen av dem spille på konvensjonelle instrumenter. Gjennom reisen fra øverom til forestilling så får vi se hvordan man kan skape musikk, øve og spille i band med litt uvanlige instrumenter. Vi skal i filmen undersøke problemstillingen hvordan skape muligheter for aktiv deltakelse i band for elever som har fysiske funksjonsnedsettelser. Hvis man får spørsmål om et gitargrep for eksempel, eller en pianoakkord, så er ikke den første man spør en person i rullestol, fordi man tenker han kan ikke spille gitar, så han er ikke vits å spørre. Særlig når jeg er ute blant folk, så sier de at åja, du kan så mye tekster. Åja, liksom, folk er så imponert for alt jeg kan. Liksom, det er nesten sånn, åja, kan han puste også det? Liksom, man får ikke, ja. Folk som til vanlig ikke har med funksjonshemmede å gjøre, de får et veldig sånn tunnelsyn når de faktisk ser en handicap og tror de kan gjøre mindre enn det som faktisk er mulig. Det var nydelig. Men lang er på det. Skal vi prøve en gang til? Ja da. So there is so much to gain, and that's for me it's a one big adventure, and that's very cool if you have a job with much adventure. You know, to explore all these new things is very cool. So I'm working with those kids, and this very disabled child is sitting in a corner and is giving bells to ring. And a year later you will come in that room and you see the musical therapist with rings. And 3 years later the kid is still playing with the rings. So it's very stupid, I think, but I prefer the musical education because it got more challenge for the kids. And also we have to look for those new interesting ways to let the kids play musical instruments, because we want to learn them a song or two, and that's a big difference in the world today, because a lot of musical therapists are not interested in musical equipment like we do.
Skal vi se. Jo, dårlig musikk. Undervisning vet jeg om, for dere hadde en del på skolen. For jeg måtte ha et biinstrument. Det er også noe til. Men så da spilte jeg bare med en finger, og jeg følte ikke at det var noe mestringsfølelse i det. Så jeg ble jo så glad når pianolæreren ble sykemeldt, og jeg slapp unna pianolærer resten av året. Så da var det ikke mer. Da tok jeg det piano, for å si det. Ja. Det er viktig å spre kunnskap om tilpasset musikkteknologi. Mange lærere og terapeuter vet nok ikke at det finnes instrumenter som kan tilpasses den enkelte musikkelev. Hvis man bruker instrumenter som elevene ikke kan mestre, skaper man ikke mestringsfølelse. Og Mathias han spiller en solo touch som er laget og tilpasset spesielt for han. Men det er 5 slag. Nå har du akkurat 5 slag, tror jeg, stort sett imellom hvert trakk, Mathias. Så du må ned i 4. Ned fra 5 til 4. Ja. Neste. Ja, vi må få den her rett først, tror jeg. Og så er det jo viktig i forhold til å kunne øve og bli bedre på ting, og vite at man ikke håper å stagnere for å bruke. Ja. Å øve og streve kan resultere i et noe saftig nordnorsk språk. 2, 3. 3, 4. 2, 3. 2, 3. Ja. Var det ikke cirka? Ja, du henger etter hele tiden på det. Helvete. Vi sa jo hold kjeft. Det er ingen som har tenkt på, ikke engang tenkt på, å legge til rette der borte på ungdomsskolen som jeg går. Det er faktisk jeg måtte bringe frem selv. Jeg måtte sagt til ledelsen, jeg synes jeg bare sitter og ikke gjør noen ting i musikkundervisningen. Kan dere veldigst ta tak i det? Og siden i 9. klasse så er musikk avgangsfag. Jeg vet ikke om jeg får dårligere karakterer i musikk fordi jeg ikke har gjort noe praktisk eller ikke. Jeg gjør det kjempebra teoretisk i musikk. Jeg føler fortsatt at jeg ikke får visst hva jeg kan fordi jeg ikke kan gjøre det praktisk. Jeg tror ikke det går på viljen. Jeg tror skolen er villig til å tilrettelegge for meg. Jeg tror vi går på 2 ting. Det ene er kunnskap, og at de ikke vet at mulighetene er der. Det andre er, som andre sier, penger. Jeg tror de rett og slett ikke har råd til å kjøpe inn nødvendig utstyr. Men det betyr ikke at ansvaret skal skyves over på meg.
there are not enough resources devoted to helping disabled people in general, particularly education and particularly music education. You know, it's like levels of lack, but one above the other. You know, and it needs more trained staff. You know, teachers are not trained even in general music. They're not trained in technology much, you know, enough nowadays. And of course, even more specialist knowledge is needed to help work with disabled students of music. So that's what needs doing. They need, you know, specialist training. Rather than just music therapists, they need to be a new professional standard or qualification that you can be a assistive music teacher, not therapy. Music, you know, the teacher's the key word. So that needs government action at the highest level, doesn't it? Sånn som det her er muligheten til å drive med musikk selv uten hjelp fra sånn som å ha en assistent som jeg skal si spill det og det. Det blir liksom litt sånn du får nesten ingen mestringsfølelse av det. Seen people who could be doing music, who could be playing music and learning music, haven't been given any opportunity, you know, because people didn't know how to help them, or didn't want to help them enough, or couldn't afford it, you know, or didn't think it was important enough. So I've certainly experienced people not being included in music education. The kids with the severe disabilities are just only looking. So, and now they can join the activity, so that's great. They can be truly a part of the activity, at the music activity at schools. Fellesskap er to ting som skaper gode opplevelser, og når de to kombineres, så blir det på en måte enda bedre. It makes it more fun, it motivates you and encourages you, and you get feedback on your performance, and you can make decisions together and collaborate in choosing what you're going to play. You've got moral support if you have a problem. You know, you've got other people with you to sort of help or encourage or sympathise. You know, and it's a lot more fun, isn't it? Jeg kjørte på akkurat og havnet I grøft og brøtt. Det var heldigvis bare den ene da. Ja, det var jo greit flaks. Ja, det var heldig bra med en fot. For da kunne man jo bruke den andre. Ja, men tenk på at jeg
Ja, det er det som... Nei, du må bare spille rett. Ok. Jeg er litt nervøs for venter det feil, så går alt til helvete. Og det er bare mye feil. Som Frode sa i intervjuet, så møter funksjonshemma ofte lave forventninger. I dette prosjektet så stilles det høye forventninger til alle musikere. Det har vært hard jobbing og øving for å komme i havn med en hel forestilling der bandet er ansvarlig for musikk, lys, lydeffekter, bilder og video. Gjennom prosjektet har det blitt tydeligere at god tilpasning av instrumenter har masse å si for de musikalske prestasjonene og den enkeltes utvikling på sitt instrument. De musikalske målene har vært i fokus, men det vi har sett i dette prosjektet er at når det musikalske samspillet fungerer, og alle er faglig inkludert, så får det også stor betydning for det sosiale samspillet. Trygghet i musikalsk samspill ser altså ut til å smitte over på det sosiale samspillet. At alle får være med og lære seg å spille er ikke en selvfølge i skole og kulturskole, men en mer inkluderende musikkundervisning vil kunne bidra til at flere får oppleve faglig utvikling og sosialt samspill. Yes, I mean, all these laws about equality have been, passed, and they're not being obeyed. People are breaking the law in every other school in the land. They're not obeying the laws and rules that have been passed, which have the aim of equality of opportunity for education. So to then pass them off to have some therapy done to them, which may on the surface look a bit like education but actually isn't, then is illegal. So yes, it is important. Also what is very important, they play with others and they can play on the same level. If you make the right decisions like you did there with the James Bond thing, yeah, they are playing as part of the orchestra, but their role is as big as the others, even bigger. You are showing that these kids are persons. It's not a wheelchair there people are seeing, they are musicians that can play on the same level. They are true persons, so that's a big thing. And if I go to events, sometimes we play as street musicians in the streets, and people see and they are amazed that Glenn or Christian can play so soulful music, and after a few minutes the wheelchair disappears and they see the person sitting in the wheelchair, and that's a big thing. That's magic, For å ta min egen forutsetning at jeg tenker det er viktig hvis man skal for eksempel gå i klasse med noen og faktisk vise klassekameratene eller de fremtidige klassekameratene forutsetningene sine og faktisk fortelle dem ok, jeg er litt mer enn en handikappet person i rullestol. Det finnes noe annet enn bare det man ser visuelt. Og hvis de ikke tror det, så er det jo en ting å si. Kom på konsert, så viser jeg det, liksom. Den konserten som Flamewheels nå skal framføre, er i seg selv en oppsummering av funnene i Mission Impossible. Med et tilpasset instrument kan musikkelever spille i band. Det kan gå helt fint å ha høye forventninger til elever med funksjonsnedsettelser. I øve- og konsertsituasjon så kan roller som funksjonshemmet komme i bakgrunnen, mens roller som musiker trer frem. Og elever med funksjonsnedsettelser kan skape et estetisk uttrykk som de med stolthet kan framføre for publikum. Good morning. My name is Bond, James Bond.
fail, Mr. Bond. I hope I didn't frighten you. I see, I've always been a nervous factor. Some men just don't like to be bitten. No, some men just don't like to be taken for a ride. Jag hade hört man kunde önska sig farfars fina modergrej. Jag var ung och skulle tuffa mig. Jag läste Bibeln i en peng. Genom uppfattens skabroni pynta mig med hårkylning. I alla mina planer var linjen alltid med. Men hemma runt björnen och så på TV3. Vårda var tryggvad som liten kull. Bara det som var den vattnans första dagen gjorde det slut. Tror du tänkt på någon kan ha varit liknat? Her ser vi 2 stykker fra publikum improvisere med Xbox-kontroller, mens bandet komper dem. My name is Bond. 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 James Bond.